Vamos lá, que tem um canal. Você restaura. Toma dele. Já, pão, não morre, toma não. Men, Dagen her, det her går bra. Men jeg måtte ikke ha tatt noen flere øvelser. Så skal jeg på kveldsdag. Jeg har 10 over 8 feltoppgaver. Skal ta noen flere øvelser akkurat da. Skjønner. Men på onsdag, og jeg har ikke hacka den. Akkurat som en eneste hacker vil ha en spiller i dag. Hva sitter man her for da? La oss designe! Still wrong here. Forever still, I'll live forever still. Okay. Jeg får kokkelige min. Rockin' on, dream is big a dream. Here I go again on my own. Tell me only wrong, I never know. I'll teach you what's wrong to walk alone. Make my mind. Ok, nå er det lov til å komme på elsken her, Alfa Monster Crew. Platekobbe der i punkten, så det ikke vits å vise.
To feel you. Dette får vi lyst ta med av... Ta med av hekken her. Alltså jag har gått en gång där. Gott.